Takk for det, kjære forsamling. Det er veldig hyggelig å være her i dag, i hvert fall bedre enn å være ute i telt. Jeg tror når vi skal diskutere det her, så har jeg lyst til å starte litt med konklusjonen. Da jeg begynte med rapporten og snakket med Kristin Clemet om å lage en rapport om rettighetsfesting, så skal jeg innrømme at jeg hadde en viss ambisjon, eller en tanke bak, om at det skulle være mulig å finne en ideologisk vinkling på problemstillingen. Etter å ha lest meg opp på temaet og jobbet veldig lenge med emnet, så må jeg si at jeg har mislykkes på det punktet der. For det er nemlig ekstremt vanskelig å finne en bestemt ideologisk vinkling. Det spriker kort sagt i alle retninger. Alle partier på Stortinget støtter rettighetsbruk i en eller annen form. Det er også sånn at alle partier på Stortinget ønsker flere rettigheter, særlig innenfor sine egne kampsaker. Og det er ekstremt vanskelig å finne særlig gode, lange, prinsipielle vurderinger mot bruk av rettigheter. Da jeg begynte å lete i stortingsarkivene, så måtte jeg helt tilbake til 1982, da Fremskrittspartiet stemte mot rett til kommunehelsetjenester for å finne en prinsipiell vurdering mot bruk av rettigheter. Så på mange måter så er det vanskelig å finne denne sterke ideologiske føringen. Det er kanskje mulig å si at dette er et klart Venstre-prosjekt. Det er en endelig realisering av en stor velferdsstat med kollektive rammer, solidarisk finansiering og likebehandling for alle. Altså kanskje noe som folk vil betegne som sosialdemokratisk. Men samtidig så er det også veldig tydelig at de borgerlige partiene påberoper seg rettigheter, for eksempel i brukerstyrt personlig assistanse, som de da mener er en frihetsrevolusjon for brukerne. Borgerlige partier skryter av at man styrker enkeltmenneskets sak, man får individuelle rettigheter hvor da enkeltmennesket har mulighet til å trumfe byråkratiet. Og det er også fint mulig å mene at det er et slags liberalt utgangspunkt i og med at enkeltmennesket blir vernet mot årlige bevilgninger og får da en tydelig beskyttelse enn at politikerne skal bestemme seg hvert år hva det var. For det er klart at når du får et ubetinget krav på et gode, så er det også ekstremt vanskelig for politikerne å ta det vekk når det først er innført. Jeg har ikke noen gode eksempler på at man har fjernet en rett til et gode. Det er noen som prøver med kontantstøtten. Men bare at den enda ikke er fjernet, det viser kanskje hvor vanskelig det er å gjøre det med systemet. Så min konklusjon etter å ha vurdert dette ideologisk, er at det er litt som det står i en bok av Rune Slagstad. Rettighetsbruk er en eiendommelig blanding av liberalisme og sosialisme. Et omfattende problem, da jeg begynte å analysere problemet litt grunnligere, det er at det største problemet er kanskje å finne ut hva er det som er egnet for rettighetsfesting. For det er sånn at hver gang man har et problem i velferdsstaten, så er det ekstremt lett for politikerne å si at vi skal innføre en rett. Rettighetstanken har blitt et slags universalsvar på alle utfordringer, og da tror jeg vi er inne i en litt farlig tankegang. Jeg tror vi må sette oss ned, og så må vi vurdere om rettigheter gjør ting bedre, eller om det bare gjør ting annerledes, som vi kanskje kan se tendenser til. De evalueringene jeg har sett av en rekke velferdsgoder tyder på at det spiller ikke så stor rolle om det er rettighetsfestet eller ikke. Så det er i hvert fall rom for debatt der hvis man først bestemmer seg for å gå inn på det. Og da er det også bare å se på hvor langt man har gått enkelte steder. I Finland så har man rettighetsfestet, altså rett til internettadgang. Det viser meg at man er ganske villig til å gå langt. SV vil grunnlovsfeste retten til boligen. Og på midten av 80-tallet så hadde Rød Valgallianse en valgplakat hvor det kort og godt het «Å ha det bra seksuelt er en menneskerett». Så kan du da begynne å spekulere i hvordan det skal gjennomføres. Kanskje du kan. Jeg tror rett og slett at vi må gå gjennom lovverket og se hvordan vi skal gjennomføre rettigheter på en fornuftig måte. Og uten å gå for mye inn i det, så tror jeg det er helt tydelig at for å få rettigheter til å fungere godt, så er du nødt til å ha både pisk og gulrot, og så er du også nødt til å ha et skikkelig kontrollapparat for å sørge for at byråkratiet ikke tar seg til rette. For som sagt, så er det ikke sikkert at ting blir særlig bedre om man har rettighetsfestet. Og på det området der, så må jeg nok innrømme at pessimisme er ganske kraftig undervurdert. Professor Christian Andenes har sagt det rett ut. Mange jurister har etter hvert lært seg å advare mot politikernes ofte ureflekterte rettiggjøringsbestrebelser. Det kan ofte være et godt juridisk råd å si at lovfesting ikke er noen god idé dersom man har et genuint ønske om å løse aktuelle problemer. Jeg tror at det er greit å ha i bakhodet at en del rettigheter eller en del velferdsgoder eksisterte før man hadde en rettighetsfesting. Kommunene var pionerer når det gjaldt å innføre rett til helse, eller helsehjelp og også alderstrygd. Og rett til barnehageplass, som jeg har sett en del trekke frem som et veldig godt eksempel på at rettighetsfesting fungerer,
Det ble først innført etter at man hadde bygd ut barnehageplassene. Det var ikke sånn at man først innførte rett til barnehageplasser, og så kom det på plass. Det var liksom en mer kosmetisk endring. Så det er altså ikke lovgivning og rettighetsfesting som har vært pådriveren for den utviklingen man har sett der. Jeg har videre prøvd også å se litt på mer av de virkningene mellom stat og individ, som Morten nevnte innledningsvis. Det er mange, særlig maktutredningen av 2003, som trodde at hvis du innfører flere rettigheter og mer rettighetsbruk, så vil det føre til at du overlater mer til domstolene, og så vil du kanskje få mer politiske avgjørelser, som da avgjøres av dommere. At det er nærmest dommernes eget syn, som da vil fungere som en lovgivning eller politikk. Men hvis du begynner å se på statistikken og empirien, så er det sånn at norske domstoler er kanskje ekstremt lite aktivistiske. 80% av avgjørelsene i Høyesterett er enstemmige, og det er stort sett ganske stor enighet om hva som er god rettskilde lære. Det er heller ingenting som tyder på at domstolen har fått økt aktivitet de siste årene, kanskje tvert imot. Og saker som angår velferdsrettigheter er veldig sjelden innenfor domstolsapparatet. Det er mest familierettssaker og skattesaker som da har tid der. Og man skal også huske at det hjelper ikke om man har rett til å gå til domstolene hvis det er veldig få som benytter anledningen til å gjøre det. Selv den administrative klageadgangen som du har i kommunene brukes veldig sjelden. Hvis du ser på sosiale hjelpsaker, så er det bare omtrent 3% av sakene som blir klaget på. Så igjen, det er veldig lite som tyder på at man tar det videre, i hvert fall ikke til domstolene. Det er også for de fleste veldig dyrt å ta opp saker i domstolene. Og det gjør også at selvfølgelig at terskelen er mye høyere. Så hvis man skal peke på et sted hvor man kanskje har flyttet mer beslutningsmyndighet, så vil jeg snarere si at det er administrasjoner og byråkratier som har fått mer innflytelse. Hvis du sammenligner antall dommere med saksbehandlere i det offentlige, så har vi omtrent 100 ganger flere saksbehandlere enn vi har dommere. Så det er ingen tvil hvor det blir fattet beslutningen. Dermed så er min konklusjon at hvis man har forflyttet makt, i den grad man har gjort det, så er det den offentlige administrasjonen som har fått mer innflytelse. Det er kort sagt der avgjørelsen tas. Og så kan man kanskje si som en innvending mot det, at det er ikke snakk om å flytte makt til domstolene. For domstolene skal jo kun tolke loven og se reglene opp mot sakens fakta, og så bare følge loven. Men så skal man huske at det er ikke alltid sånn at folk følger loven slavisk. Når man har sett på hvordan byråkratiet bruker jussen, så er det ikke et særegen måte å tenke på. Byråkratiet er ekstremt opptatt av rundskriv, og legger også egne oppfatninger til grunn, for eksempel økonomiske hensyn eller faglige vurderinger, og er ikke så nøye opptatt av at man skal følge loven til punkt og prikke. Så hvis man skal ha en god rettighetslovgivning, så er det også veldig tydelig at du er nødt til å ha mekanismer som kan temme byråkratiets egen interesse og egen rådighet, og sørge for at det ikke blir vilkårlige avgjørelser når de da skal bruke jussen. Men hva så med politikkens rolle? Enkelte har snakket om at når du får rettigheter, så abdiserer politikerne. Man har fått en forvitring av demokratiet, var noen som sa på en del år tilbake. Mitt enkle svar på om man da har et demokrati som forvitrer, det er nei. Rettigheter er jo tvert imot et resultat av demokratiske prosesser, hvor folkevalgte politikere har da vedtatt lover gjennom Stortinget. Politikerne vil at folk skal ha rettigheter, og har derfor vedtatt det og nedfelt det i lovsform, for å sørge for at det går foran andre interesser. Så derfor så mener jeg at det er ingen motsetning mellom rettigheter og politikk, men heller en kamp mellom ulike politikere, og en kamp mellom ulike demokratiske arenaer. Nemlig mellom lokalpolitikerne og stortingspolitikerne. Og hva lokalpolitikerne mener, det er heller ikke særlig gitt. For det viser seg at når de spør lokalpolitikerne om de føler seg overkjørt, så er det veldig stor forskjell om de sitter i posisjon eller opposisjon. Når du sitter i posisjon, så er politikerne veldig mot rettighetsfesting, for da skal det ikke bli overstyrt. Men når du sitter i opposisjon, så tar de gjerne og krever lovrettskontroll og sørger for å presse flertallet. Så dette er heller ikke noe som er veldig enkelt sånn sett. Men så kan man også si at det er ikke lokaldemokratiet som har blitt svekka. Man kan gjerne også argumentere med at lokaldemokratiet har blitt annerledes, og så har man kanskje fått mer fokus på planarbeid og lokalisering og de tingene der. Så det er ikke noe enkelt svar, men jeg har veldig vanskeligheter for å si at demokrati og de demokratiske prosessene er svekka som følge av rettighetsbruk. Antakeligvis så er det mest presist å si at politikerne har mistet styringen av enkeltsaker. For før så hadde du sosialhjelpsnemnder hvor du skulle nærmest vurdere om folk var verdige trengende, og da satt politikerne der. Mens i dag så er det overlatt mer administrativt. Men hvis du ser på de store linjene,
så har politikerne fremdeles føringa. Så et annet aspekt, som vesentlig vanskeligere, og her skal jeg innrømme at min egen kunnskap har sine begrensninger. Det rett og slett hva rettighetene gjør med folks holdninger, og om det mulig å styre folks verdier med bruk av rettighetsfesting. Det et enormt lærerett å bleke, derfor så vil jeg egentlig bare si at dere bør lese rapporten og se litt nøyere hva slags kilder som mener forskjellige ting der. Men jeg skal gå kort inn på det, og så vil jeg starte med å si at jeg tror ikke det noe galt å styre folks holdninger med bruk av rettigheter. Jeg synes det helt greit at man bruker velferdsstaten for å stimulere folk til for eksempel å jobbe, som da en politisk styring. Og som liberaler så synes jeg også det greit, for det sånn det også vil være i et mer markedsbasert system. Det vil ikke være sånn at folk kan gjøre som de vil. Det vil være føringer fra forsikringsselskapet, for eksempel. Men når det gjelder folks holdninger, og hva rettigheter gjør med folks holdninger, så må jeg nok si at det mer uklart hva som egentlig skjer. Men etter å ha lest gjennom ganske mye forskning, så mener jeg å påvise at det en viss sammenheng mellom en stor velferdsstat med mye rettigheter, og at folk føler mindre ansvar og mindre uformell solidaritet. Hvis du spør nordmenn om de villige til å la foreldrene sine bo hjemme hos seg når de blir gamle, så svarer kun 13% av nordmenn at det vil de. De synes det greit å la foreldrene bo hjemme. Hvis du spør en tysker eller franskmann om det samme, så svarer 3 ganger så mange at det vil gjerne gjøre. Og hvis du sammenligner med østeuropeiske land, så tallene enda høyere. Så det nok mulig å mene at når du har flere rettigheter, så det mye lettere å tenke at dette ordner staten oppi. Folk har jo rett til for eksempel sykehjemsplass, eller det også en diskusjon. Men så det også et annet aspekt med det, og det at velferdsstaten kan også gjøre folk mer individualistiske. Og hvordan henger det sammen? Jo, det som veldig særegent med norske rettigheter i velferdsstaten, det at rettigheten veldig rettet mot enkeltmennesker, og ikke mot familier eller samfunn. FAFO har snakket om en kollektivistisk individualisme. For hvis du ser stortingsdebattene rundt velferdsdebattene, så har det alltid vært et mål for politikerne å gjøre folk mer uavhengige av andre kollektiver, enten det familien eller andre. Og det veldig mye som tyder på det. Hvis du ser på skandinaviske land, så innbyggerne der blant de mest individualistiske i verden. Og så kan man selvfølgelig diskutere hva slags pris man betaler for nettopp å få et sånt samfunn. Men det i hvert fall sånn det er. Og dermed så tror jeg at du får en slags spenning når det gjelder det her med holdninger. For på den ene siden så får politikerne mulighet til å påvirke folks holdninger. Men på den andre siden så får folk veldig mye frihet som følge av rettigheter. Men kanskje hvis man da ser på at det et politisk ønske om at folk skal ha mer frihet, så det kanskje ikke noe stor spenning likevel. Men det helt klart at rettigheter former folks holdninger, men det ekstremt vanskelig å vite hvordan årsaksforholdene er. Til syvende og sist, som en slags avrunding, så tror jeg kanskje også at utfordringen er ikke bruk av rettigheter. Det heller ikke sånn at den største utfordringen begrenset kommunalt selvstyre, eller mer byråkrati, eller høyere kostnader. Den kanskje største utfordringen for norske politikere, og det som ødelegger debatten etter mitt skjønn, det at rettigheter blir kanskje brukt som en unnskyldning for å la være å prioritere. Jeg ganske lei debatter hvor man kan henvise til at Norge verdens rikeste land, og så har man problemer med å sette ting opp mot hverandre. Vi har i hvert fall fått færre diskusjoner de siste årene. Siden midten av 90-tallet så rettighetsavstemningen i Stortinget stort sett enstemmig. Det kanskje at det blir litt kjedeligere. Og det litt synd, for det sies at den første regelen i sosialøkonomien, det at ressursene begrenset. Mens den første regelen i politikken at de ikke det. Men jeg tror at uansett hvordan man vrir og vender på det, så kan man aldri kanalisere nok ressurser og nok personell til alle velferdsoppgaver. Mens rettigheter pålegger folk nettopp å blåse i de forholdene her. For det har da et ubetinget krav på et gode, og da spiller det ikke noen rolle hvordan økonomien er. Og det en ting som helt klart, så det at rettighetsfesting kommer til å koste mer. Da man innførte strengere rettighetsregulering av funksjonshemmedes rettigheter i Sverige, så fordoblet kostnaden seg i løpet av 5 år. Og sånn kan man også se i Norge. Man har fått et enormt pengesluk, både helsevesenet og skolevesenet overalt ellers. Men man har ikke klart å løse de grunnleggende problemene, for eksempel sykehuskø. Og mitt svar til det at hvis man skal se på problemene her, så skyldes det nok mer i dårlig organisering enn at man mangler rettigheter. Og hvorfor skal det være så vanskelig å prioritere? Hvorfor kan ikke politikerne tørre å gi oss et alternativ? Slik gjorde for eksempel i Rygge kommune det. De sa at de nekta å følge lovpålegget om at de skulle gi folk frukt og grønt på skolen.
og valgte da å bruke pengene på flere lærerressurser i stedet for. Men det kan de egentlig ikke gjøre, så de brøt loven. Men jeg synes hvertfall de fortjener honnør for å tørre å si tydelig hva man synes er viktigast. Så derfor så er mitt siste råd, det går da til utøvende politikere, og dere forstår også mitt eget parti, at jeg håper folk tør å si hva som er viktigst. For det er kun det som er viktigst, det mener man bør rettighetsfeste. Jeg synes ikke man ukritisk bør bruke rettighetsregulering, fordi det er vanskelig å vite hvordan det fungerer. Og jeg synes også at kanskje politikerne bør tenke litt som Ivar Aasen, til lags åt alle kan ingen gjøre. Og så bør det også følge hans avsluttende råd. Jeg tyskje har støtt at det høver så best å hjelpe av den som det trenger mest. Takk for meg. Takk for en flott innledning, Ove. Da har vi et fulltallig panel med oss også, så da fortsetter vi med Michael Tetzschner. Ja, kjære morgenfriske forsamling, og la den aller største saken gå til Vanebo, som her har sparket i gang et veldig interessant tema. Jeg må kanskje begynne med en litt kritisk anførsel. Jeg har hatt anledning til å lese din rapport. Og kritikken er ikke så veldig sånn fundamental mot ditt anliggende, men mer mot din systematikk, fordi jeg tror fremstillingen taper litt på at man prøver å føre to debatter som egentlig er to forskjellige debatter. Det ene er jo nettopp hvor omfattende skal velferdsstaten være i forhold til at det kan fortrenge det sosiale presset vi alle har på oss til å rydde opp og ta ansvar for våre nærmeste. Der samfunnet tramper inn hoveddøren og sier at vi skal ordne opp i folks liv, der forsvinner det private ansvarsfølelse ut kjøkkendøren. Det andre spørsmålet, og det er jo også svært interessant, og særlig for de som sitter på Stortinget og burde interessere seg langt mer, det er temaet rettspolitisk. Hva er hensiktsmessig? La oss nå et øyeblikk bare si at vi ikke har tenkt å forandre velferdsstaten. Så er det likevel et spørsmål av høyeste interesse å se på om velferdsstatens formål, at vi nå, Heik og jeg var et øyeblikk en hel dag enige om ambisjonene for velferdsstaten. Kunne vi allikevel da få en diskusjon om det å regelfeste alt mulig av det gode som skal finne sted i velferdsstaten, om det fortjener lovsform? Det er i seg selv et veldig interessant spørsmål. Og hvis jeg kan svare på det siste, så vil jeg si at nesten alle de fordelene man har ved regelfesting, de har altså en bakside. Fordelene var jo, det jeg nevnte i rapporten, forutsigbarhet, likebehandling, respekt for den personlige autonomien, og man får altså rettighetene som kan gå ned til politistasjonen og si at få med en politikonstabel og gå opp til NAV og si at hvis ikke utbetaler det til loven, så skal jeg ha det. Altså det blir litt karikert, men allikevel det er det som er grunntanken. Og så kan man si at det ligger en normerende virkning i det å ha en lov, fordi det betyr også at staten erkjenner ansvar på et område, mens man tidligere hadde mer usammenhengende ordninger, hvor det var mer opp til legtsforsamlingen og kommunestyret, sånn i all sin godhet om de da gjorde tiltak for å utjevne eller utbedre den verste nøden. Og så er det selvfølgelig også fordelen at det kan bety at politikerne da binder seg til massen. Det er ikke dumt i noen sammenhenger, for det betyr at de da fastholder mål over tid. Men hvis vi ser på baksiden av dette, fordi alle fordelene ved dette litt strikte regelverket har også en utgiftsside, og jeg vil peke på noen. For det første så er det jo dette at loven da har en tendens til å fastlåse det man mener er problemet i det øyeblikket man vedtar loven, så den blir ikke så åpen for dynamiske endringer. Det som har vært viktig i forrige stortingsperiode, eller forrige 10 år, nedfelles i loven, fordi loven er jo uttrykk for statens høyeste vilje, hugget i sten. Og da er det heller ikke lett å tilpasse loven dynamisk til nye endringer, hvilket tilfører velferdsstaten et udynamisk element,
hvor også byråkratiet etter hvert blir mer opptatt av å levere på det som står i lovteksten, enn egentlig å utvikle tilbud som er tilpasset brukerne sine, sånn som en privat bedrift må gjøre. Og så er det jo selvfølgelig det er helt umulig å reversere når først en ting er kommet på menyen, så skal den stå der og etablissementet skal levere de rettene. Slik at menyen har en tendens til å legge på seg, og man får altså, og det er helt riktig, man har veldig få eksempler på at man har klart å hive ut gamle lovbestemmelser, men man har supplert med nye. Og da møter vi etter hvert problemet i den andre enden. Når summen av lover blir så stort, ja, for det første blir det et informasjonsproblem for publikum, fordi de bare føler at det er en sky, et virvar av rettigheter som noen sier at de har, andre beskriver det. Men i sum så kan det også være slik at ikke noe kommunestyre, til slutt kan innfri summen av alle disse ideelle fordringene som loven representerer. Og da kan man også si, det har også vært sagt i KS-sammenhengen, tror jeg, at det lokale selvstyret i mange sammenhenger er redusert til at kommunestyret nå velger hvilken lov de ser bort fra, eller hvilken lov de bruker. Og det er jo ikke akkurat demokratiets fineste øyeblikk, for å si det sånn. En annen ting, og da kommer vi inn på problemet med dette demokratisk, det er to dimensjoner som gjør dette lovfesting problematisk eller demokratisk. For det første så er det jo Stortinget som vedtar lovene, og de har ideelle forestillinger om hvordan kommunene skal svare til forventninger, og ikke bare forventninger, det er jo lovkrav, det skal oppfylles. Problemet er at Stortinget ikke skal oppfylle dette. Det er andre organisasjoner, primært kommunene. Ja, og det er kanskje en annen innvending også mot rettighetsfestning, at fordi den er så knyttet til velferdsstaten, så lider også rapporten av den lille mangel, at den heller ikke tar for seg den rettighetsfestingen som ikke er rettet mot kommunene eller staten selv, men er rettet mot privat sektor. For eksempel arbeidsmiljøloven, den er jo gått fra å være en ren vernelov for utsatte industriarbeidere til å bli en allmenn rettighetslov, slik at nå etter sin siste oppfriskning under Stoltenberg 2, så er det altså blitt en lov, en liten biting man har nå innført for første gang, gått over til fengselsstraff i tillegg til bøtestraff. Og ellers så er det en lov hvor den bare beskriver hvilke rettigheter arbeidstakerne har, og det er ikke skrevet inn en eneste arbeidsgiverrettighet i arbeidsmiljøloven. Det er kun rettigheter. På to områder så er det plikter for arbeidstakerne. Men det er å si fra til arbeidstilsynet hvis arbeidsgiveren gjør noe galt. Så er det andre som også er et problem med lovgivning, men som kanskje er mer, går på mer det kvalitative problemene som Stortinget har. Hvis vi har en veldig stor regelproduksjon, så kan det gå utover kvaliteten der også. Og jeg må si at jeg er ikke imponert over Stortinget som lovgivende organ, eller sin bevissthet om kvaliteten av hva de selv leverer fra seg, som andre skal etterleve i dypt alvor. Blant annet, jeg kan igjen ta arbeidsmiljøloven som et eksempel, der ser man jo klart det politiske innslaget i ikke-rettslige normer ved veldig omfattende formålsparagrafer. Det er veldig populært. Formålsparagrafer har jo knapt rettslig betydning, men kan ha det hvis det skal foretas formålsbetraktninger og formålsfortolkninger. Politikerne har altså utstyrt arbeidsmiljøloven med en faneparagraf som sier at hensikten med loven er at man skal få en bedre helse av å arbeide. Altså tenk på det, altså det skal ikke bare være slik at man ved å gå på jobb har et arbeidsmiljølov som ikke belaster helsen. Det skal til og med være helsefremmende å gå på jobb. Det skal altså være mer helse når du kommer hjem etter 8 timer på jobben, enn det hadde vært om du satt i hengekøyen og løste kryssord hele dagen. Og alle skjønner jo at det er en lovteknikk som blander for mye politisk ønsketenkning inn i lovverket, og dermed svekker det jo troverdigheten av de andre paragrafene. Og det er også det samme presset vi nå har mot grunnloven. Det er noen av oss som har tenkt på å foreslå at det skal tas inn i grunnloven at vi har rett til bolig. Skal man spørre hvor skal det ikke være rett til bil når man først er i gang?
For det alle disse gode politiske formålene som med på å svekke troen på at du kan virkelig gå til domstolen og få gjennomført de kravene som loven gir deg. Og det en svekkelse av lovinstrumentet, fordi det har gått inflasjon i virkemidlet, og det bør lovgiver ta veldig alvorlig. Så har jeg også, så kan man reflektere over hvorfor ja, et annet demokratiproblem, i tillegg til at det staten som vet, Stortinget som vedtar, og kommunene som prøver å henge med, og de føler at reglene tredd dem ned over hodet, det ikke forankret hos de som skal gjennomføre. Det andre demokratiproblemet at det også skjer en forskyvning fra de som vedtar lovene i dag, på bekostning av de som kommer på Stortinget om 4, 6, 4, 8 eller 12 år. Og tilsvarende overfor kommunestyrene, fordi det råderommet som blir tilbake etter at kommunestyret har oppfylt de lovbestemte pliktene, blir stadig mindre. Og da det jo de forrige generasjonens politikere som har fastlagt ressursbruken en gang for alle. Det også udemokratisk, fordi vitsen med valg at man nettopp kan gjøre nye prioriteringer, at velgerne kan bruke partiene og sine representanter som instrumenter for nye prioriteringer underveis, og da må ikke ligge for mye historikk i form av størkende lovreguleringer fra tidligere. Så jeg mener at dette kan faktisk også avslutte med å si, jeg har nemlig interessert meg litt for lovteknikk og lovforarbeidelse, jeg synes man skal gjøre det når man sitter på Stortinget og satt der med å gi lover. Og der det noen flinke folk i Justis- og politidepartementet som på side 13 har gitt en veiledning, fortrinnsvis til de statlige saksbehandlere. Under 1-2, valg av ulike virkemidler. Valg av virkemidler skal alltid bygge på en bevisst vurdering. En oppgave bør ikke forsøkes løst gjennom rettslig regulering, uten at det på forhånd vurdert om den ønskede effekten kan oppnås bedre eller enklere ved bruk av andre virkemidler. Så den klokskapen har de altså langt nede i et departement. Den burde vi også ha på Stortinget. Takk for det. Da fortsetter vi med Heikki Holmås, som nettopp har vært med i en komité som ikke irrelevant for dette forumet heller, vil jeg tro. Grunnlovsforslag. Hva må si, det var å ta litt sånn hardt i, for det har jeg ikke gjort, men jeg har kommentert det i tiden som i tiden etter det ble lagt frem. Bare for å begynne med å si en ting, og det at hele rettighetsfestingen av en del av de grunnleggende velferdsgodene som vi har gjort i Norge, det mener jeg en del av den stolte tradisjonen som venstresiden har stått i, og som jeg har vært tilhenger av. På grunn av at det har vært en enorm frihetsrevolusjon for en god del mennesker her i dette landet. Og jeg synes det interessant at Vanebo peker på nettopp det, at det at vi har hatt en rettighetsfesting på en god del områder, har ført til mer frihet for mennesker, har gjort mennesker mer individuelt trygge på seg selv. Så har han også sagt at dette her gjør at vi tar mindre ansvar for hverandre. Vel, hvis vi ser på Norge, og ser på en del av de skandinaviske landene, som er de som både har de høyeste skattene i Europa, så er vi også, og på samtidig de som har de høyeste overføringene, fordi vi har valgt kollektivt sparing i stedet for individuelt sparing, så er vi også de landene som har størst tillit til hverandre. Og jeg mener at, og det har jeg sagt til denne forsamlingen tidligere, jeg mener det at alle mennesker, enten man er på høyresiden og er opptatt av at markedet skal fungere på en god måte, eller man er på venstresiden og opptatt av gode samfunn, og da sier jeg ikke at høyresiden ikke er opptatt av gode samfunn, men jeg vil si at vi på venstresiden har vært opptatt av å bygge de sterke kollektive fellesskapene, så er man opptatt av tillit. For tillit er en forutsetning for at markedet skal fungere, og tillit er en forutsetning for at vi faktisk klarer å stille opp for hverandre. Og da stiller vi opp for hverandre gjennom villighet til å betale skatter, som den ene måten å vise tillit til hverandre på. Det at vi har gode offentlige systemer som ikke bare er behovsprøvet til de få, men som er breie velferdsordninger. Og skal det være breie velferdsordninger, så må det være ordninger som omfatter alle, og skal det være ordninger som omfatter alle, så må det slås fast på en eller annen måte som en rettighet. Eller, som vi vil komme inn på litt senere, eller en plikt.
Fordi at det ikke er det samme, mener jeg, at en individ har en enkeltstående rettighet til å kunne gå til domstolene og klage for forskjellige ting som er i orden, eller det at vi for eksempel i stedet for omformulerer en sånn type rettighet, som en plikt for kommunen til å tilby en tjeneste, og det er jeg sikker på at Signe Vågen kommer inn på senere også. Fordi at det er åpenbart at det er en stor forskjell på det som Fremskrittspartiet ønsker med individuelle rettigheter på hele kommunesektoren. Jeg synes det er litt viktig, for Vanebo er ikke spesielt, for jeg har nevnet det så vidt i rapporten. Men kommunesektoren i dag står jo for omtrent 400 milliarder kroner som brukes i hovedsak på eldreomsorg og på skole. Altså alt det som handler om det breie skoleløpet, undervisningsløpet, på barn og unge og på eldreomsorg. Alt fra omsorg til sykehjem. Ser vi på de 400 milliardene kronene, så er Fremskrittspartiet tilhenger av at vi, i stedet for at det skal være en plikt for kommunen til å tilby veldig mye av disse tjenestene, skolen for eksempel er omformulert som en plikt, enkeltmenneskene kan velge å ta ut ungene sine av skolen og enten gå til private skoler, eller å undervise selv, men man har altså en plikt fra kommunen med å stille opp med skolegang. Fremskrittspartiet vil i stedet for å innføre en ordning der man tar og har individene har rett til å på en måte få pengene fra det offentlige, ha det gjennom statlige ordninger og fjerne alt sammen fra det kommunale, og gjøre kommunen om til en slags minikommuner som driver på med arealplanlegging og litt kulturforvaltning og litt andre ting. Men ikke som lokaldemokratiske forvaltere av skolepolitikk, barnehagepolitikk og eldreomsorg. Det mener jeg er en gal retning å gå i, men det er en annen form for rettighetsfesting som vil ligge store deler av det offentlige sektor driver på med i dag. Åpent for ren, fri markedskonkurranse, som også i og for seg var litt av hovedtemaet for de som var på NHOs årskonferanse i år. Men la den ligge, jeg synes det var viktig å påpeke. Men ser vi på rettighetsfestingen sånn som den har gått og vært innført, så mener jeg at grunnleggende sett så må vi definere hva er det som er de tingene som vi ønsker at alle borgerne i landet skal ha av grunnleggende rettigheter. Og jeg mener at vi har fire velferdspilarer som jeg mener at det er riktig å ha rettigheter på. Det ene er helse. Retten til helse. Jeg tror at alle her er enige om at vi skal ha rett til øyeblikkelig hjelp. Det er på en måte en grunnleggende, altså nødvendig helsehjelp. Den blir i årene som kommer fordelt mellom delvis kommunene og på staten, men den ligger der som en grunnleggende rett. I tillegg har vi diskusjonen om sykehusene. Ja, det igjen, der er ikke de individuelle rettighetene. Man har rett til hjelp, men har ikke rett til når man skal få det. Så man har rett og slett en prioritering innenfor helsevesenet, der du har køer på noen ting, og der du ikke har køer på andre ting. Og vet du hva? Det mener jeg er helt greit. Jeg mener at hvis vi tenker på den prioriteringen som skal ligge i helsevesenet, så er det åpenbart at mennesker må ha retten til den øyeblikkelige hjelpen, og så blir det opp til oss og samfunnet å definere, ja, i hva grad skal vi prioritere folk som har akutte sykdommer først, og skal heller de av oss som ikke har akutte sykdommer vente litt lenger. Så sier det veldig enkelt. Jeg er villig, hvis jeg vrir kneet mitt, til å stå en måned ekstra i kø på å vente på en operasjon, hvis jeg bare vet at den dagen jeg får kreft og har behov for øyeblikkelig hjelp, så får jeg den hjelpen. Det er en form for prioriteringsdiskusjon, som i dag i veldig stor grad er overlatt til helsevesenet, og der vi har valgt andre måter å styre på, gjennom å ha en bred insentivordning som ligger på økonomiske insentiver, sammen med en prioriteringsforskrift, men der det absolutt burde være mulig å diskutere, kan vi få sammenheng mellom de økonomiske insentivene og det som ligger av rettighetsfesting. Det er en diskusjon som Vanebo så vidt er inne på i sin rapport, altså diskusjonen om hvordan styrer man på en effektiv måte, hvordan prioriterer man på en effektiv måte, og jeg er enig med Vanebo i at det å bare lage rettigheter litt sånn i hytt og pine, det er en veldig dårlig idé. Fordi at rettigheter, det at ting i rettighetsfestet gjør at de blir prioritert fra det offentlige sin side. Ok, rettighetene som, Vanebo har en opplistning av de forskjellige rettighetene som er innført, og der høyresiden har vært imot det, derfor mener jeg bare, jeg synes det er, ja, jeg vil bare nevne det. Ja. Sånn? Altså her innføres det rett til nødvendig helsehjelp. Ja, det var Fremskrittspartiet imot i 1982. Nå kan jeg få lov å kommentere hva senere, men det er han som har laget opplysningen. Rett til ferie i 25 virkedager i ferieloven, det var Høyre og Fremskrittspartiet imot. Rett til sosiale tjenester var alle for. Rett til AFP i flere forskjellige omganger, det var Høyre og Fremskrittspartiet imot.
lov om videregående opplæring og den retten som lå til videregående opplæring, det var altså Høyre og Fremskrittspartiet imot. Deretter er vi stort sett enige, bortsett fra én ting, og det er altså at retten til kontantstøtte, der var det altså, det var markere et brudd, men der var det altså Arbeiderpartiet og SV som var imot. Mens retten til frukt og grønt i skolen, det er Høyre, Kristelig Folkeparti og Venstre og Fremskrittspartiet imot. Og det er også en av de tingene som man raskest vil fjerne dersom det skulle bli en høyreside regjering. Og la meg da bare gå inn på akkurat den biten der, på det som går på frukt og grønt. Jeg er enig i at det, hvis du skal legge noen prinsipper til grunn for den rettighetsfestingen som skal være, så mener jeg det bør ligge to prinsipper til grunn. Det ene er at det må være noe som er grunnleggende og nødvendig, altså individuelle rettigheter for de som er svakest i samfunnet. For de som ikke klarer å på en måte gjøre sin stemme hevet i samfunnet. Det handler om for eksempel rusmisbrukere, det handler om folk som har psykiske plager, det handler om en del sånn grunnleggende ting. Vi har diskutert rett til brukerstyrt personlig assistent. På sånne områder så mener jeg at der er det fornuftig å ha rettigheter for å ta vare på individene, og det mener jeg, det oppfatter jeg faktisk at det er bred enighet om, og så får noen si nei hvis de vil si nei. Men så er det andre, det er diskusjonen om at vi må ha rettigheter for å sørge for det vi mener er viktig nasjonal politikk. Sant? Det kan være brede ordninger som får sikre nok ressurser på forskjellige områder. Så er spørsmålet, ja, er det brede nasjonal politikk og helt nødvendig å innføre frukt og grønt i det norske skoleverket? Og svaret på det er vel strengt tatt nei. Det må jeg være så ærlig som å si. Og derfor sier jeg at... jeg vil bare avsløre for de som lurte på det, at vi faktisk har en baktanke med det. I hvert fall har jeg en baktanke med det. Og det er at jeg ser på frukt og grønt, det å innføre skolemat, det som første skritt på veien mot en bredere heldagsskole, som det brede oppslutning om i folket, og som jeg mener vi må få på plass. Og jeg tror altså at selv om det er helt sikkert, som jeg er ikke sikker på om det står i de nasjonale retningslinjene, så er de fleste her tilhengere av at de som har unger på skolefritidsordningen, at de ungene som er på skolefritidsordningen får mat på skolefritidsordningen, selv om de ikke nødvendigvis er lovfestet og regelfestet noe sted. Men jeg gir dere den, jeg gir Barnebo den, fordi at det er et av poengene som man maler på flere ganger gjennom rapporten, nemlig frukt og grønt i skolen. Det er skritt 1 for innføring av heldagsskolen, det er i hvert fall sett fra min side. Vi lar den ligge. De tre andre punktene der jeg mener at det er viktig å ha grunnleggende rettigheter, det er på de andre velferdspilarene. Det er, jeg tok inn helse som det ene. Det andre er på utdanningsfeltet. Og det som har skjedd på utdanningsfeltet i årene som har gått, er jo at vi har sett for det som bredere og bredere, at vi har sett at parallelt med samfunnets behov for økt utdanning og økt kompetanse hos folk, og samtidig som vi har sett at så har vi samtidig sett at det har vært behov for barnehageplasser. I dag så har vi full barnehagedekning. Og det er et typisk eksempel på innføringen av full barnehagedekning, som jeg mener er den største velferdsreformen som vi har gjennomført fra den rød-grønne regjeringen, og som er en av de største i den nyere tid. Det er en frihetsreform for foreldre. For ikke kom her og si at det var mange unger, nei, at det var mange foreldre som egentlig syntes det var en kjempegod idé å sørge for å la være å gå og få ungene sine hos dagmammaer eller andre alternative løsninger. De velger det i dag også. Men det var en frihetsreform, og det er helt riktig at det var en kamp da mellom det nasjonale og det lokale. Fordi at det var i de store bykommunene Høyre og Fremskrittspartiet, store bykommunene Bergen og Oslo, at man ikke hadde fått på plass for full barnehagedekning. Og det er klart at det er et eksempel på at staten går inn og sier, her må vi ha frihet for enkeltindividene til å kunne gå tilbake igjen på jobb. Det er viktig for samfunnet, det er viktig for likestilling, og det er viktig for de ungene, fordi at vi vet at det å være i barnehage positivt, spiller positivt inn på skoleprestasjoner senere i livet. Og det er en reform der vi altså valgte å gjøre det på en måte fra statlig nivå, og ta den fighten med kommunene, og valgte å gjøre det. Men jeg mener at man skal være forsiktig, bortsett fra for de fire områdene, helse, utdanning, det som går på inntektssikring på mennesker, som vi har som den tredje velferdspilaren i vårt siviliserte samfunn. Også på den fjerde grunnleggende velferdspilaren, som er bolig, der vi nå har en diskusjon om akkurat dette. For der du ikke har grunnlovsfestet, men der du har rettighetsfestet retten til midlertidig husvære, men der blant annet det brede Stoltenberg-utvalget sier at det er helt avgjørende for vellykket behandling av rusmisbrukere, at
man har et fast boforhold og ikke bare midlertidig husvære. For ellers så sløser man vekk samfunnets ressurser og individene sine ressurser. Ja, da får vi en diskusjon da. Om skal da plikten for kommunen til å tilby boliger til folk som kommer fra institusjon, barnevernsbarn, andre som er i en veldig sårbar situasjon, skal den forsterkes eller ikke? Den debatten pågår akkurat nå, og kommer til å pågå frem mot høsten. Med andre ord, jeg sier på disse områdene, på nasjonale områder for svake, så mener jeg at det er nødvendig med rettighetsfesting. Bortsett fra det, så mener jeg vi skal være forsiktige med rettighetsfesting. Fordi at jeg mener at det er et gode at lokalpolitikere i stor grad får muligheten til å være med på å ta prioriteringer. For å gi ett eksempel på en litt sånn trøblete rettighetsfesting, der noe er rettighetsfestet og noe ikke er det, og der det skaper litt problemer. Alle enkeltindivider som har, som får, får problemer med funksjonaliteten, med sine funksjoner. La oss si du knekker en fot, og du blir på en måte blir avhengig av å komme deg opp i leiligheten din. Du bor i 3. etasje i en gammel bygård i Oslo. Da er du avhengig av, da får du hjelp av hjelpemiddelsentralen til å sette opp en sånn trappeheis og gå rundt hele veien opp der. Det gjør du, for det har du rett på. For samfunnene ville antageligvis vært mye mer fornuftig at vi hadde en pott med penger som ga muligheter for investering i heisløp som var permanente for folk. Og så skjønner jo alle det at de kan ikke ha en rett til heis i alle gamle gårder i Oslo. Men det er bare et eksempel på, at det trappeløpet blir jo tatt ned igjen for den funksjonshemmede, eller for den som blir syk i det øyeblikket vedkommende dør, eller ikke lenger har behov på det, eller flyttet til et annet sted. Og da har samfunnet brukt mye ressurser på å sette opp en sånn, og deretter ta den ned. Mens vi antageligvis ville vært bedre ute hvis vi hadde tatt en pott med penger for å gjort en voldsom investering i heiser rundt omkring. Når det gjelder, jeg vil bare avslutte med å si det at rettigheter mener jeg er avgjørende for å sørge for at alle mennesker har samme muligheten til frihetsutøvelse, til de grunnleggende frihetene som vi mener vi skal ha i samfunnet. Samtidig mener jeg at individuelle rettigheter, vi skal diskutere det, vi skal være varsomme med å innføre for mye individuelle rettigheter, fordi at det kan føre til at du fjerner fornuftige løsninger lokalt når det ene til, når en del av et problem kan være rettighetsfestet, mens en annen ikke. Ta for eksempel, hvis vi innfører, sånn som Fremskrittspartiet foreslår, en rett til sykehjem for folk, bare fordi legen deres utskriver en sånn rett til det, mens for en kommune kan det være, og for også for enkeltindividene, kan det være mye, mye bedre å legge til rette for at man har gode løsninger i omsorgsboliger med ganske aktiv bruk av hjemmesykepleie og hjemmehjelp. Sånn sett så kan du risikere at hvis du, individuelt rettighetsfester noen enkelte ting, så risikerer du å slå i hel gode fellesskapsløsninger som vil kunne komme mye, mye flere mennesker til gode. Det er avveininger vi må ta når vi diskuterer rettighetsfesting. Og det gjør vi. Og takk for den rapporten til Valmo. Takk også for det innlegget, Ergi. Da skal vi over til siste innlegg, som er fra Sigrun Vågeng i KS. Som har gjort det i årevis, og som har hatt en enorm evne til å absorbere og levere alle de rettighetene som har blitt innført for oss som innbyggere gjennom lang, lang tid. Og det er jeg stolt av. Vi er glad for å kunne levere gode tjenester, men jeg er også glad for at vi har kommet opp i en diskusjon nå som handler om noe om rettighetsfesting. For det er en kjempeviktig diskusjon også for oss som skal levere. Jeg har lyst til å lese et sitat for dere først. Og det er ikke fra Vanebos utmerket rapport, men det er kommunalministeren vår som i Bergens Tidende 11. mai i år sa følgende. Handlingsrommet til lokalpolitikerne blir mindre. De statlige byråkratene og reguleringene flere. Hver for seg er det gode grunner for at sektormyndighetene strammer grepet, men samlet sett så blir utviklingen uheldig. Og det er altså fra en kommunalminister som ser helheten i kommunal sektor. Jeg er helt enig i det hun sier. Og det er det jeg synes er interessant i forhold til denne rapporten som nå er fremlagt. Det er det store bildet vi er opptatt av. Det er at summen av alle statlige styringsgrep, som hver for seg kan være bra på veldig mange måter, de gjør at for politikerne i kommuner og i fylkesting,
så blir dette nesten på grensen til uhåndterlig, og det innsnevrer det demokratiske handlingsrommet. Jeg har lest rapporten til Vanebo med stor interesse, for det han tar opp, det er jo egentlig noe av det vanskeligste som vi kan diskutere. Hva har vi rett til, og hva skal noen si at vi ikke har rett til å få? Problemet er jo ikke å love oss noen ting. Problemet er jo at noen må prioritere. Jeg har lyst til å understreke et viktig poeng først. Jeg mistenker ikke politikerne for å ønske å øke byråkratiets makt på bekostning av demokratiet når de vedtar en rettighet. Tvert imot så tror jeg at alle politikere har et genuint ønske om å sikre at folk får tjenester som de har krav på. Og de som får sine rettigheter lovfestet er selvsagt svært fornøyd med det. Du og jeg som innbygger, vi blir glad for det. Og de som innfører disse rettighetene for oss, de er naturligvis like glad i demokratiet som det du og jeg og alle oss andre er. Så det er ikke motivene bak rettighetsfestingen som det er noe feil med. Men samlet sett så blir altså utviklingen nødvendig, sier Navarsete, og det sier vi også. De andre tre innlederne her, de er jo sikkert på like linje med mye annet, så er de partipolitikere, det er ikke jeg. Som sjef i KS så har jeg et styre å forholde meg til. Men når det gjelder lokaldemokratiets rettigheter, så er det jo interessant at alle partipolitikerne i vårt styre, de har valgt inn på program som alle sier at lokaldemokratiet er viktig. Og det er viktig å sørge for at lokaldemokratiet har gode kår. Og så er det sånn, og det har noen av innlederne vært inne på, at det å bli valgt inn i politikken, og det å skulle forholde seg til innbyggerne som, og de som har valgt dem, det er jo ikke, jeg håper å si, du blir valgt inn fordi du tilbyr noen ting. Stem på meg, så skal du få, sier vi. Du sier egentlig, du hører alle politikere som sier stem på meg, så får du ikke. Den vanskelige prioriteringen blir egentlig bare overlatt til oss. Hvilke goder skal vi velge mellom? Og det er det som egentlig er problemstillingen. Og til tross for det da, så dokumenterer altså både Vanebo og maktutredningen og kommunalministeren med sitt utsagn at det går litt motsatt vei. Og det synes jeg egentlig at burde få alle politikere, både lokalt og sentralt, til å stoppe opp og tenke seg om litt grann. Er det dette vi vil? For hver for seg så er det gode grunner for at vi får rettigheter og oppfølging på byråkratiet på hvert sitt enkelt felt, men totalt sett så blir det altså for mye. Jeg tror på politikernes evne og vilje til å innføre gode ting. Men jeg synes også at vi har rett til at de tar konsekvensene av sine egne holdninger og sine egne program. For det er ikke til å komme forbi at både Vanebo og maktutredningen dokumenterer det, at mer rettighetsfesting det skaper og forutsetter mer byråkrati. Og det er nok mest mitt anliggende i dag. Vanebo siterer fra maktutredningen: forvaltningspolitiske reformer har ført til at det administrative handlingsrommet er blitt utvidet på bekostning av politisk ledelse, og videre. Byråkratiske egeninteresser kan blokkere for reformer som er til fordel for hensyn som byråkratiet skal tjene. Og hvis vi smaker litt på det siste, så er det vel egentlig grunn til å minne våre politikere om at byråkratiet skal være et redskap for politikken. Det skal ikke være omvendt. Så, det er altså sånn i noen tilfeller at byråkratiet vokser så til de grader i forhold til hver enkelt rettighet som innføres politisk, at det blir uhåndterlig. Og jeg skal love dere at det rykker i kommunefoten når du i stillingsannonser for et direktorat leser: begynn å jobbe hos oss, vi er et direktorat i vekst. Det er liksom ikke sånn som understreker betydningen av at vi har et godt lokaldemokrati og kommuner og fylker som skal levere tjenester hver eneste dag. Derfor mener jeg at vi trenger en prinsipiell drøfting av disse spørsmålene. Vi trenger at politikerne innser det som Vanebo kaller et opplagt faktum,
at politikere overfører makt til den som man delegerer til. Nå er nok Vanebo mer opptatt av det som er knyttet opp til domstolen. Jeg er mer opptatt i forhold til demokratiet. Men jeg tror for så vidt at han har rett i at det er byråkratiet som er vinner her. Men jeg ser vel ikke bare på hvem som er vinner, men jeg opplever hvem som er taper. Og det er lokaldemokratiet. Så derfor så har jeg lyst til å sette ett ord opp mot statlig overstyring, og det var for så vidt også Heikki Holmås inne på, og det er ordet tillit. Det er altså sånn at lokalpolitikerne har fått tillit fra sine velgere på akkurat det samme programmet som det de statlige og de nasjonale politikerne har fått. Da fortjener de også den tilliten fra kollegene sine i nasjonale myndigheter. De må få tillit til å løse de oppgavene de er satt til å kunne løse. Og de må stilles til ansvar for måten de løser dem på. Det er det som er hovedpoenget. Det er nemlig et stort behov for å utvikle offentlig sektor. Et stort potensial for å utnytte alle flotte medarbeidere, alle lokalpolitikere som er rundt i dette. Men på et visst tidspunkt så skal vi via innovasjon og teknologi vise at den beste løsningen er ikke nødvendigvis å øke offentlig sektor utover alle grenser, men å levere det som skal leveres med muligheten for fleksibilitet innenfor hvert enkelt, i hver enkelt kommune. Derfor jobber vi veldig mye med innovasjon og nyutvikling, fordi vi tror at her ligger løsningen på mye. Vi må bruke ressursene på å kunne produsere tjenestene, ikke bare å drive og administrere dem. Og for sterke statlige bindinger i form av lov, forskrift og andre detaljerte pålegg, det sier seg selv at det er ikke den beste styringsformen hvis det er behov for nytenkning og innovasjon. Det tror jeg alle sammen ser. Rapporten helt til slutt viser til at rettighetsfesting i seg selv kan føre til en eksplosiv økning av kostnadene, og de er vanskelig å reversere. Og det var vel Ove også inne på innledningsvis, at har du først innført noen ting, så er det veldig vanskelig å ta det tilbake. Og har du først innført noen ting, så er det ikke alltid like lett å se hva er det egentlig det koster det du har innført. Forbruken i de aller fleste tilfellene overgår egentlig det politikerne så for seg da de innførte tjenesten. I dag så har vi i Norge, vi har et veldig stort og godt handlingsrom. Og til tross for at vi har nye oljefunn, så gjelder nok det samme for oss i dette landet som alle andre steder. Det er ingenting som vokser inn i himmelen. Og derfor så håper jeg at denne rapporten vil være med å hjelpe alle sammen, ikke minst politikerne, til å ta en diskusjon rundt rettighetsfestingen. Hva er det vi egentlig skal rettighetsfeste? Og hvem skal det leveres til, og av hvem. Takk for oppmerksomheten.